Nå skal vi se på et eksempel der vi skal finne summen av en geometrisk rekke. Og da har vi fått oppgitt følgende geometriske rekke. Da har vi 1 minus 1 halv pluss 1 fjerdedel minus 1 åttendedel pluss prikk, prikk, prikk. Og da skal vi finne summen av de 20 første leddene i rekka. Og vi har jo fått oppgitt at rekka er geometrisk, så da slipper vi å tenke på å påvise at dette faktisk er en geometrisk rekke. Men du kan jo gjøre det ved å vise at K1 er lik K2 er lik K3 og så videre. Og det overlater jeg til deg. Men vi må da bruke sumformen for geometriske rekker, hvis du husker tilbake til det. Og da har vi følgende to formler. Da har vi Sn er lik A1 ganget med K opphøyd i n minus 1 del på k minus 1, og dette gjelder når k ikke er lik 1. Eller så har vi Sn er lik n ganget med A1 når k er lik 1. Så det vil si at vi må finne k og sjekke om det er lik 1 eller ikke lik 1. Og da ser vi at k kan vi finne ved og ta ledd 2 delt på ledd 1, for eksempel. Det går an å gjøre det. Og ledd 2 er jo minus en halv, og ledd 1 er 1. Så da får vi minus en halv. Så det vil si at vi skal bruke formelen Sn. Sn er lik A1 ganget med K opphøyd i n minus 1 delt på K minus 1. Så A1 ganget med K opphøyd i n minus 1 delt på K minus 1. Og satt innenfor det, så har vi, da ser vi at A1 er jo lik 1 ganget med, og K er jo minus en halv, minus en halv opphøyd i 20 minus 1 delt på minus en halv minus 1. Og vi kan gjøre uttrykket litt enklere før vi setter det inn i kalkulatoren. For her ser vi at minus en halv minus 1, det blir minus 3/2. Eller så kan vi skrive det som minus 2 ganget med, og så har vi i parentes, minus en halv opphøyd i 20 minus 1 delt på 3. Og da skal vi sette inn i kalkulatoren vår. Og da bruker vi den grafiske kalkulatoren, og så ser vi hva vi får. Og da kan vi lage brøkstrek minus 2 ganget med, og så lager vi parentes, og inni der lager vi en ny parentes, minus 1 del på 2. Dette skal opphøyes i 20. Minus 1 delt på 3, og da får vi 0,666, eller tilnærmet lik 0,67. Så svaret på oppgaven blir at summen av de 20 første leddene, det kan vi for så vidt skrive her. Her har jeg skrevet Sn, men egentlig så skal vi skrive S20 er lik 0,67. Så det betyr at summen av de 20 første leddene er lik 0,67.